Det her de distribuerer tungtvannet. Denne kommer jeg til å trenge.
Jeg nevnte noe under bakken. Yeah.
den metalluken. Wir haben es gerade!
Der kajen. Tyskerne oppe å være tungtvannet der. Det må være kajen som ble nevnt I planen. Thank you.
I can't even... Come here, Nick, back! Thank you.
soldaten! Hva skal til Tyskland? Kan du prøve å lage mer da? Monsteret? Det et våpen. Mamma. Ja, monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russene lager det før oss? Eller britene? Dette en makt, du lever oss. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! De sind hier! Ah!
la den slippe unna. Jeg er så stolt av deg, Solveig.